taler Elise Tingvold fra Utland Venstre, og Ola Elvestuen kan gjøre seg klar. Kjære landsmøte, Utland Venstre, vi eksisterer. Vi praktisk Brussel Venstre, så at vi skal snakke litt om europapolitikk, det kanskje ikke overraskende. Nå som vi et ja-parti, så kommer det med et stort ansvar for det å drive folkeopplysning, og også det å igangsette en god debatt. Og det et ansvar som vi skal ønske velkommen. Og vi skal gå i bresjen også for å starte og holde i gang den debatten. Når vi diskuterer EU og europapolitikk i dag, så må vi også ta innover oss at verden i endring. Og det snakket Guri også mye om i sin tale. EU ikke det samme i dag som det var i 1994, men det heller ikke det samme som det var i 2019 eller i 2021. Den sikkerhetspolitiske situasjonen og Russland sin ulovlige angrepskrig i Ukraina har startet en veldig viktig debatt i nabolandene våre om NATO og NATO-medlemskap, men også internt i EU så foregår det nå en kjempeviktig debatt om identitet og verdigrunnlag. Det ikke en flåsete debatt, det handler om en anerkjennelse av at autoritære krefter i verden, også i Europa, i ferd med å vinne viktige slag i det som den myke krigen, informasjonskrigen, kommunikasjonskrigen, hvem skal ha definisjonsmakt. Ja, vi skal snakke om økonomiske og handelspolitiske fordeler, og vi skal understreke at det et enormt demokratisk problem at Norge står på utsida og ikke med å bestemme ting som har direkte innvirkning på landet vårt. Men vi skal også endre argumentene på hjemmebane for å være og leve opp til også endringene på verdensscenen. Det betyr at vi skal også snakke om identitet og verdier. Tidligere denne uka her så holdt Josep Borrell, som EU-kommisjonens vicepresident, ansvarlig for utenrikspolitikk, en tale til alle EUs ambassadører. Den var ganske oppsiktsvekkende. Den var veldig klar tale. Og tydelig, som ikke alltid er like selvfølgelig. Borrell beskriver hvordan vi i Europa i mange år har frakoblet våre kilder til økonomisk velferd med våre kilder til sikkerhetspolitisk trygghet. Halvt minutt. Det betyr med andre ord at vi importerer billige varer, lager billig arbeidskraft fra Kina, billig energi fra Russland, og også har borteliggert ansvar for vår regionale og nasjonale sikkerhet til USA. Det gjør at vi står kanskje litt svakere i møte med den endrede verden som vi nå ser, enn vi skulle ha ønsket. Så det går ikke an å legge skjul på at vi går en tøff vinter og en usikker fremtid i møte. Vi skal ikke være naiv, men det finnes lyspunkt. Og liberalismen på fremmarsj i Europa som et klart og tydelig svar til Putins angrepskrig. Venstre med Guri i spissen har også vært tydelig. Det ble ekstra markant i debatten 4. oktober. Og vi skal fortsette å være like tydelige, tørre å ta debatten, og lov til å være utålmodige også. For vi skal helst sitte rundt det bordet i Brussel akkurat nå, der de viktige avgjørelsene tas og den viktige debatten foregår. Takk. Takk. Da neste taler Ola Elvestuen, og Jørgen Greibrock kan gjøre seg klar. Vær så god, Ola. Du har 3 minutter. Ja, landsmøte.